Ja, nei, du får ha velkommen til episode 7. Ja, velkommen til episode 7 da. Ok, da står vi fast på den skiten her da. Og innrømmer at jeg har juksa litt siden sist. Jeg skal ikke være så sleip og ikke innrømme det. Juksa litt. Like før jeg begynte å spille denne episoden her, så spilte jeg gjennom bitt litt å spille. For å nettopp da for, ja. Så det funker jo ikke så veldig bra å spille gjennom spillet egentlig. For så flink er ikke jeg. Skal vi se. Her husker jeg hva vi skal gjøre. Vi hopper. Og så bim. Ok, så det jeg fant ut er at når man slår på den her, så går den jo opp. Den går veldig fort opp, se. Så det som er fint da, vet du, er hvis vi gjør følgende. Vi slår. Og det blir en blå. Oh yeah. It's time to rock the mic. It's time to rock the mic. It's kinda tricky. It's tricky, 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 tricky. Så da hopper vi oss opp litt. Da gjør vi sånn her. Tjuff. Og den kommer hit. Ser vi sånn. Og der var jagget gjort. Da har vi, du, da har vi kommet oss videre i spillet. Og det er greit deilig. Eller tør å påstå. Hvordan skal vi... Hvis vi står her da... Åja! Nei. Åja! Men måtte vi dø her for å få den her til? Måtte vel egentlig det? Måtte ikke det? Åja, det funker ikke. Det gikk. Push the button. Push the button. Push the button. Da var vi videre. Nå begynner vi å komme ganske høyt opp i det tårnkomplekset her, om du vil. Oi. Skjer her da? Hva gjør den for noe? Au. Faen. Ok. Så et eller annet skal skje med den da, eller? Sånn. Vi blir med opp, vi. Med litt tregere tempo denne gangen. Åja! Skal vi se, vi må sikkert... Sånn. Litt sakte dramatisk. Oi. Så du den? Den var fin, Gett. Den var joggefin. Ok. Oi! Stemmer det. Ikke gå for langt. Ok, så når vi er her, så må vi gjøre sånn. Så er det veldig med ro. Det er ikke nødvendig å haste seg oppover her. Ikke noe stress. Dette var litt tøft da. Dette er faktisk skikkelig kult. Det er vel den første gangen man har måttet løse en sånn type puzzle her, tror jeg. Her da, så... Nei! Fad! Det er skikkelig vanskelig da, fordi jeg klarer ikke å dømme helt distansen på hvor langt man fyker når man teleportationer. Så man skal passe på at det ikke går for fort. Var det her jeg skulle... Nei! Pustøvelse, Mathis. Pustøvelse. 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 Ok, her kommer vi. Så, langt unna. Teleport. Ja! Da! Jeg gikk jo det. Jippie! Å, herregud. Nei. Ok, I'm in the zone. Ok. Rolig. Ok, det skal bli... Nei! Åh, men det var faktisk veldig kult da. Det er faktisk veldig kult. Jeg føler meg bra når jeg først klarer det. Check out speedrun. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Litt for mye speedrun. Litt. Death awaits me! Alright, her tar vi det med ro. Så vi stikker unna, og vi teleporter. Åh, dammit! Åh. Nå er vi tilbake her. Ok. Da skal vi til venstre. Bra. Ro ned. Hvor skal vi her? Ro ned. Sånn, du kan ikke slippe inn for lenge, eller vet du? Fordi da dør du! Åh, herregud!
Åh nei! Bevegelige dritter. Det gikk bra. Nei, hallo, hallo. Du må gå opp, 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 opp. Bra. Flink. Åh! Åh! Åh gud. Nå begynner det å gå fort. Vi fremme? Vi fremme? Vi fremme. Ah. Nå skjønte jeg hva den der greia som gikk opp på venstre siden var. Det var jo sikkert sånn der Super Meat Boy Band-Aid, holdt jeg på å si. Sånn der, ja, sånn. You know what I mean. Collectible heter det, collectible. Samlebar. På norsk. Samlebar. Wow, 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 wow. Wugga, wugga, wow. Wow, wow. Wugga, wugga, wow, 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 wow. Ah, oi, faen! Feil knapp, vet du. Det er feil knapp. Nå ser jeg det. Jeg må ta en annen hver gang. Jeg må dra hjulet. Ok, det er faktisk litt kult, da. Damn, det var kult. Det var skikkelig tøft. Jeg er veldig glad i spillet når det er... når kameraet er veldig nærme karakteren. Da ser du detaljene skikkelig godt. Og det ser kjempebra ut. Oh. Nei, men det ser ut som jeg skal opp den stigen der. Er det ikke det? Jo, må det være det. Sånn, vet du. Oi. Altid like fint å komme i puberteten når du er sånn 26 år. Det er veldig koselig. Kjenner vi unge igjen, gitt? Kjenner vi unge? Hvordan kommer jeg meg ut herfra nå? Jeg kom... Bra, Mathis. Hvis det er en ting du alltid har gjort, så er det at du har tenkt før du har gjort noen ting. Det må du aldri slutte med. Sånn. Og så får du det. Nei! Det går ikke. Men da må jeg kanskje forvandle... Eller nå. Hvis jeg forvandler den der... Der. Sett meg en pil, Mathis. Den der der. Setter den til rød. Og så bare høvler jeg igjennom, eller? Hva faen? Kan ikke videre spill. Kan faen. Åh! Kan faen. Nei! Kjenner at... det bygger seg opp noe. Ok, så går det ned. Opp sånn. Og så var det sånn. Ja, men hvorfor blir ikke jeg trekt nedover der nå? Nei, jeg skjønner ikke helt den der. Jeg er ikke helt med på spillogikken alltid. Det er ikke det. Ok, ok. Og så dør vi. Nei. Er den til sånn, eller? Og sånn. Og så tar vi rød. Ok. Whatever. For det jeg sliter med er at den her er jo... Hvis den er rød... Og jeg er... rød. Så burde jeg bare balanseres imellom dem. Burde jeg ikke det? Men... magnets. How do they work? Det er tøff. Den var jævlig kul, faktisk. kult. Musikken ble borte. Det er sjeldent bra tegn i videospill. Det pleier å bety boss, det. Oi! Er det deg, mamma? Nei. Men her er det jo noe mystisk, da. Og det er pappa. Det er så jævlig pappa, det der. Det var jo han vi så i introen. Han der... ja, han. Han Fridon. Kan ikke du vise... Ta, ja. Var faren min, han... ligner jo litt. Fordi de der dokkene fra Dokketeatret. Han... Mr. Bad Guy med slikkepotten. Det er han der. Han på plakaten der. Og han til venstre der er jo han andre motstanderen. Han ligner jo litt på han.
som igjen ligner på far min. Her var det mye easter eggs, ser jeg i bakgrunnen her for eksempel. Det er jo den første bossen. Da, ja. Ser du? Det er han. Det er han. Skal vi skremme fuglen? Briller! Oi. Det sitter en mann der. Det er faktisk litt ekkelt. Men er det en faktisk mann, eller er det... Shit, er det faktisk han? Dette er faktisk jævlig kult. Dette er skikkelig tøft. Dette liker jeg. Ok, vi går opp, vi. Hvor er vi på vei nå, liksom? Dette passer pent, eller? Dette er jo helt på toppen av tårnet, dette. Kanskje vi møter mannen i tårnet? Kan vi bare være så snill og ta en liten pause for å sette pris på musikken? Skal ikke si noe, da. Skal ikke si noe. Det er jo kjempetøft. Fy søren. Sjekk her da. Det er det han brukes til. Åja, vi kan sikte oppover. Sånn, ja. Nå blir vi fortalt veldig mye historie her. Oi. Dette er så sinnssykt, boss. Så sinnssykt, boss. Men vet dere hva? Nå skal jeg være litt sadistisk. Denne bossen her, tror jeg det i hvert fall. Tror jeg er en boss. Den skal dere jage få se i neste episode av Kanskje jeg gjennomfører. Bye-bye!